Klar. Det er litt blanda følelser. Akkurat nå er det litt trist, litt tungt. Og så sier farvel til lagkamerater og kollegaer som jeg har hatt et tett forhold til i alle de åra. Så er det òg noe jeg gleder meg til. Det er en utfordring som jeg har ønska, og som jeg tror jeg er klar for. Men det er litt spesielt å forlate Strømsgodset, det da. Når det har vært så viktig for meg og sentralt for meg i så mange år. Så det er litt blanda. Ses jo ofte på som et litt dumt spørsmål med hvordan føles det, men du har jo vist her i mange år at du er et følelsesmenneske både i gode og dårlige stunder. Og nå har du jo akkurat takket for deg foran spillergruppa. Det kjente jo på følelsene da også. Ja, det var litt ekstra. Når du ser guttene inn i øynene og ja, får satt litt ting i perspektiv, da. Hvor godt jeg har hatt der, og hvor fine gutter det er, de som sitter der nede. Og egentlig over hele fjøla og hele klubben. Så det er en fin gjeng her. Veldig takknemlig for aller mest for at jeg har fått lov å være en del av det og kunne bidratt med mitt. Så det er jo egentlig mest glede. Altså hvis det ble litt følsomt der nede da, så er det jo fordi jeg er glad, fordi jeg er takknemlig. Så kommer det litt brått på. Klarer ikke å forberede deg helt på det. Selv om du er klar over det og vet at dagen kommer, så når du først er der, så er det masse følelser. Men det er gode følelser. Og veldig, veldig fornøyd med tiden min her. Du har uttrykt det flere ganger at Strømsgodset er en klubb du har blitt veldig glad i, men samtidig vært veldig klar på at du skal ta det neste steget og gjort deg høyst fortjent til det. Men hvordan har den prosessen der vært med det å forlate Strømsgodset og samtidig gå til et nytt sted som du er klar for? Den har vært ganske krevende. Har vært flere klubber involvert. Har måttet ta valg. Strømsgodset har vært veldig fine på dialogen med meg, med agenten min og med de aktuelle klubbene. Så det har vært litt tankevirksomhet de siste dagene, ja. Det har det. Så det er ikke noe lett valg å forlate Strømsgodset, men jeg må komme meg videre på et tidspunkt. Jeg har bare en fotballkarriere, og det kjennes riktig nå på mange måter. Med nytt trenerteam, mange nye fjes inn på Marienlyst. Kommer til å dra litt i en ny retning. Så det er et lite veiskille der. Så er det kanskje greit at jeg kommer meg videre òg og får nye impulser, nye utfordringer og nye muligheter til å vokse, sånn som jeg har fått til her da, i Strømsgodset. Når jeg kom fra Sogndal for ja, 4,5 år siden. Så det er vemodig, men jeg ser på det litt som nødvendig òg for min utvikling som fotballspiller og som person. Du har jo hatt et par klubber å velge mellom, som du sa. Hvorfor falt valget på Grønningen? Det er en stor klubb som sliter litt akkurat nå. Men fått et godt inntrykk av de jeg har prata med i den klubben. Veldig fine rammer rundt en stor stadion. Store og mange fans. Rundt 20 000 på hjemmekampene. Så det er litt sånne rammer som jeg setter pris på, og som jeg har satt pris på med Strømsgodset. Så en kan dra litt
paralleller der også, selv om ting blir litt større der. Så det er en utfordring som jeg ser veldig frem til, å kunne være med å snu da der. Og det er jeg veldig motivert for. Og slite litt i bunnen, det har jeg gjort i alle år i Sogndal og noen år i Strømsgodset. Så da har jeg fin erfaring med også. Jeg skal komme der og bidra med mitt og ta med meg mye av det jeg har lært her. Så tror jeg det blir bra. Ja, som du sier, det er viktige kamper mot slutten av sesongen i bånd av tabellen. Det er jo ikke rent ukjent for deg etter sesongene her. Nei, men da... Litt, kanskje det er litt merkelig å si, da, men det er litt deilig å ha noe å spille for da. Kanskje allermest i den riktige retningen, oppover og vinne ting. Men nå er ikke det tilfellet. Da handler det om å kjempe for å snure og holde seg i divisjonen. Så da ser jeg på som noe positivt når det står litt ekstra på spill. Og da presset trives jeg med. Jeg liker at det er litt presset, litt nå eller aldri. Og da... Sånn som det har vært her, og da tror jeg at jeg kommer til å dra nytte av. Når du ser tilbake på de 4,5 årene siden du kom hit sommeren 2018, hvordan vil du oppsummere og hva er det som står sterkest fra tiden din i Godset? Nei, altså det er jo... Jeg kan dra fram mange, mange øyeblikk, men det er egentlig ikke... Ikke da som jeg sitter igjen med, ikke enkeltkamper så mye. Det er mest hverdagen. Komme på Marienlyst, trene, møte guttene. Gjøre ting i lag og få til ting i lag og på kamper. Og gå ut på Marienlyst, høre gamle gress før fløyta går. Altså, det er liksom, det er litt de små tingene da, som en sitter igjen med. Etter så mange år. Og det har vært mange oppturer, men det har vært veldig mange nedturer. Og de har vært fine, de også. Fine erfaringer å dra med seg, for det er ikke bare gull og grønne skoger som fotballspiller. Men det å kunne sette pris på begge deler, tror jeg og håper jeg at jeg har klart her. Så... Det er masse gode minner fra Strømsgods og Marienlyst som sitter igjen. Vi håper også å se deg tilbake på tribunen fra tid til annen. Så kan du høre på gamle gress derfra, men i mellomtida så på vegne av hele Strømsgods. Gratulerer så mye med neste steget, og tusen takk for innsatsen din for Strømsgods. Tusen takk til alle sammen i klubben her. Det kan bety mye for meg, og kanskje vi ses igjen.